Hei og velkommen til Sopperiket. I dag er jeg ute i skogen igjen og skal fullføre trilogien der vi smaker på diverse sopper vi aldri har prøvd før. Jeg har gitt ut to videoer allerede der, og de har blitt ganske greit mottatt, så her kommer en tredje for å fullføre verket. Det begynner å bli ganske sent på høst altså, men vi prøver allikevel å se om vi finner 6, 7, 8 spiselige sopparter jeg aldri har prøvd før. Ta dem med hjem, tilbereder de. Opp mot slutten av videoen skal vi prøve å smake på dem og si hva vi syns. Aller først så får dere være med meg og se hva jeg skal finne, og det er selve sankeprosessen. Og senere skal vi smake. Så får vi se hva vi finner i dag. Det første vi har her, som jeg ikke skal smake på, er da det som vokser på disse stubbene her. Altså disse fallende trestykkene. Her er noen hvite sopper, sånn som dine her. Det er da denne. Her kan vi se et sånt fint opprutet mønster i hatten. En gråbeige hatt. Og under så har den skiver. Og det er jo en sopp med stilk og hatt. Som da vokser på disse stubbene her. Dette er nok almeknippesopp. Jeg er ganske sikker på at dette er almesokker. Nå kan jo almeknippesoppen også vokse på andre trær, men stort sett alm. Som da jeg mistenker at dette er. Almeknippesoppen er sagt å være uspiselig. Om det er fordi den er giftig, det vet jeg ikke. Dette er en relativt sjelden sopp, så jeg finner ikke så alt for mye informasjon om den. Vi kan i hvert fall se helt hvite skiver. Ganske jevn sopp. Og da med dette opprutede mønstret på seg. Så er det en sånn gråbeige, ganske lys, og vokser da på alm. Disse stubbene her. Her kan du se. Vokser på selve treet. Her da. Det er liksom litt overalt her. Almeknippesopp er et morsomt funn. Jeg har ikke funnet den tidligere i år. Og igjen, det er jo en relativt sjelden sopp, så det var jo ganske morsomt å se den med en gang jeg kom inn i skogen her. Så, vi krysser av den på bucketlista, men det er ikke noe vi tar med oss hjem for å spise. Det er det ikke. Det er fortsatt veldig godt med den her oppe i skogen. Dette er en litt gammel og skitten silkemusserong. Der kan vi veldig tydelig se sånn blågrønt nedover beinet. Det er ikke alltid den har disse blågrønne flekkene, men av og til så har silkemusserongen det. Og det er et ganske greit kjennetegn. Ganske lyse skiver, og veldig sånn porselenshvit i fargen. Den soppen her. Denne har vi smakt på. Det er ikke en av favorittene, altså, for den har en litt sånn... Den har en litt merkelig smak, for å si det sånn. Det er ikke alle som liker silkemusserong, og grunnen til det er at det er sånn rar, søtelig smak. Klarer ikke helt å plassere den. Men absolutt, det er en sopp som veldig mange liker. Og da ansett som en god matsopp, selv om jeg personlig ikke synes den er sånn kjempegod da. Der kan vi se ganske bølgete i hattekanten, litt sånn ujevn hattekant. Man kan se radiærstriper i hatten, og veldig sånn porselenshvit. Og da disse blågrønne flekkene nedover på stilken. En annen sopp jeg fant her, det er da den her. Dette er en østerssopp. Dette var et ganske gammelt og slitent eksemplar. Og østerssopp, det fant vi og tok med hjem og smakte på i forrige video, og ble vel da testens soleklare vinner. Det og riddermusserong, faktisk. Så østerssopp, det er ingenting jeg skal ta med nå. Dette har vi allerede smakt på. Men igjen, det er mye østerssopp ute i år. Jeg finner det veldig mange ganger. Det er ganske morsomt. Selv om vi da går og leter etter litt sånn artige matsopper, eller ikke matsopper, for å smake på, så er det jo gøy å se at veldig mange av de klassiske matsoppene fortsatt er igjen i skogen. Det er en jeg ikke har snakket om på en stund. Rødgul piggsopp. Og dette er jo nå blitt et lite artskompleks. Med ganske mange arter, ganske mange like arter. Så nå heter det vel rødgul piggsoppgruppen. Det har begynt å dukke opp ganske mange sånne rare navn på disse her. Sørlig rødgul piggsopp, og ja, det er mye rart. Men ikke sant? Alt er gode matsopper.
Da hadde de her et lite hull inni seg. Og da kan det også være det som heter navlepiggsopp, som også er en ganske lik art til da rødgul piggsopp. Men igjen, det har liksom ikke så alt for mye å si. Alle de soppene i det komplekset der er kjempegode matsopper. Og de smaker nok relativt likt også, regner jeg med. Veldig mye av den her fortsatt. Det er gøy å se. Matsoppsesongen, bortsett fra traktkantarell som da vokser helt til jul, den lever i beste velgående. Her har vi da dagens første sopp som jeg skal ta med hjem for å prøve å smake på. Ametystsopp. Nå smakte vi jo riktig nok på lakssopp sist, og den smakte ikke så alt for mye. Og det er sagt at den her skal smake ganske likt. Men det er jo da andre igjen som sier at ametystsopp er en ganske mye bedre sopp. Og smaker ganske mye mer. Så da får vi finne ut av det da. Ametystsopp er jo en kjempevakker sopp å se på om ikke annet. Og det er jo mye lilla nå på høsten. Nå var det jeg litt gammel og slitte da, men vi tar det med og prøver det likevel. Men da har jeg faktisk helt ok forhåpninger til. Jeg håper den er litt bedre enn lakssoppen. Det hadde jo ikke gjort noen ting. Så får vi se. Amethyst Deceiver, som den her heter på engelsk. Og i England så er jo dette en veldig, veldig populær matsopp. Og så blir det jo også ganske spennende å se om den da beholder fargen sin etter tilberedning. Om den fortsatt er sånn lilla og fin, sånn som de her er. Den ser flotte lilla skiver. Og hele soppen er ganske lilla. Men når den blir litt eldre, så blir den ganske bleik i hatten. Sånn som da den her begynner å bli. Den blir veldig mye blassere. Går mer i grått. Og ettersom jeg sa at lilla er jo da fargen, så rett ved siden av så vokser jo de her. Og dette er jo da blå ridderhatt. Og her var det faktisk noen. Men det smakte vi på sist. Og det er fortsatt ingen høydere, altså. Nå sist så prøvde vi å forvelle den her. Fordi at i fjor, når jeg smakte den her, så bare stekte vi den fersk. Og da smakte den helt gummistrekk. Det var ganske fæl. Nå forvella vi den først, altså vi kokte den og kastet vannet. Og så om det kunne hjelpe. Men den beholdt fortsatt litt av den der ekle, svidd gummismaken. Og konsistensen etter forvelling, hvor det bare helt... den ble ikke bra. Så dette var ingen høydere. Så blå ridderhatt blir fremover til å ligge igjen i skogen. Så, disse ametystsoppene, de tar vi med. Her har vi noe ganske moro. Og da ikke disse glimmerbleksoppene her. Men, se oppover treet her da. Hva som vokser her. Nå er disse der litt ødelagte. Og fortsetter lenger oppover her også. Dette er denne. Som da er en vintersopp. Og vintersoppen er en kjempegod matsopp. Veldig klassisk for den er en mørk stilk som blir gradvis lysere og lysere på vei oppover. Og så har den sånn kremgule skiver. Og nå var den her ganske blek. Og vi har en art som heter blek vintersopp også. Fordi alle hadde en veldig blek farge. Se her på den klassen som vokser her. Dette er veldig blekt for å være vintersopp. Og blek vintersopp, den arten, den ser jo da sånn ut. Og det er en rødlista art. Her ble jeg faktisk ikke helt klok på om dette var vanlig eller blek vintersopp. Altså, vanlig vintersopp ser jo sånn ut. Mye mørkere og mye mer farge i hatten som vi kan se her. Jeg postet også dette på Facebook og lot noen eksperter se på saken og fikk svar om at dette faktisk høyst sannsynligvis var blek vintersopp. Dette er for øvrig en meget sjelden sopp med kun 24 tidligere registreringer i Norge. Utrolig morsomt funn, og jeg er litt stolt over at jeg selv spekulerte om det faktisk kunne være den her ute i skogen. Så her skal mesteparten få lov til å stå igjen hvertfall. I tilfelle det er den bleke vintersoppen. Men jeg skal ta med noen, fordi vintersopp, det er en kjempegod matsopp. Og det er også den bleke varianten. Og litt sånn som med ametystsoppen vi fant i sted, så spiser man stort sett hatten på disse her. Nå... jeg har jo egentlig veldig lyst til å bare plukke med meg absolutt alt sammen her. Fordi dette er jo noe jeg kunne tenkt meg å ha til middag.
Og det er jo veldig tidlig også, vet du. Vintershopp i oktober, det fant jeg jo faktisk i fjor også, men... dette er jo noe du kan gå og plukke ut i januar. Fordi vintershoppen, den inneholder en slags sånn frostveske. Så når det blir minusgrader, så stopper den egentlig bare veksten sin, og fryser til. Og så fort det blir litt varme i været igjen, så fortsetter den å vokse. Det er ikke mange sopper som har den egenskapen der, altså. Sagt å være en helt ok matsopp, det skal vi finne ut av i dag. Og finner jeg vanlig vintersopp? Nå er jeg ikke bombesikker på om dette er blek vintersopp. Det kan jo være vanlig vintersopp som bare er litt bleikere i fargen av en eller annen merkelig grunn. Det vites jo ikke. Men alt det her altså. Fy flate. Nå er dagen endelig kommet. Det er bare å krysse av i kalenderen. Jeg skal prøve skrubb. Altså skrubb er jo da sopper jeg tidligere har snakket ned ganske kraftig. Matverdien på, og sagt at ja, jeg har sagt mye rart om den. Men nå har jeg funnet en brunskrubb som så veldig, veldig fin ut. Fresh og fin. For å være brunskrubb. Det er jo ikke noe kjempevakker i sopp, det skal jeg ikke si, men kanskje den smaker godt. Hvem vet. Brunskrubben er jo den av skrubbene som man ikke trenger å varmebehandle like godt som alle de røde skrubbene. For å unngå da mage-tarmproblemer. Men, ja, vi prøver denne. En liten smakebit. Og skrubbene, de gjenkjennes jo da på dette tredagersskjegget på stilken, som vi ser her. Disse svarte skrubbene på stilken. Og den er brun i hatten. Og da er det sånn skittenbeige rødlag. En brunskrubb. Dette har jeg sagt mye rart om, og alltid gått rett forbi på soppturer. Nå prøver vi. Det blir moro. Jeg har jo sagt at det er jo ikke bare gode matsopper jeg skal ta med hjem og prøve på. Men her er en jeg er ganske sikker på at kommer til å bli en soleklar ener på smakstesten. Dette er fregnebittersopp. Den har da ganske lyse skiver, og så får den liksom sånne brunaktige fregner i skivene. Og til slutt så blir skivene helt brune. Den her trenger jeg egentlig ikke å ta meg hjem og tilberede for å smake på, fordi den er ganske bitter. Den er bitter som rå, og bitter som tilberedt. Og er sagt å være en helt uspiselig sopp som kan ødelegge et hvert måltid. Så vi kan ta smakstesten her i skogen i stedet for. Jeg har gjort det her før en gang altså, men hva gjør man ikke for kameraet? Og det er en sånn enorm bitterhet. Den kommer med en eneste gang. Åh! Det der er så fælt. Må jo gjenta det da. Før du smaker på noe oppe i skogen, så vær sånn cirka sikker på hva du smaker på. Nå tok jeg bare en bitteliten bit og spyttet ut igjen. Men den smaken her kommer til å henge en stund. Jeg håper jeg har med noe tyggis eller noe sånt. Dette er grusomt. Fregnebittersopp. Og det ligger jo til og med i navnet, bittersopp. Og den lever så opp til det, så til de grader. Æsj! Trenger jo ikke bare å filme det vi skal ha med oss hjem. Kan også ta med den her. Si to ord om den. Dette er gul fluesopp. Holder på å slippe velmet sitt der. Hvite skiver. Vokser opp av en stor pingpongball, ser det ut som. En ganske stor basis. Den lukter litt sånn småekkel, synes jeg. Og det er ganske sånn gulaktig, sånn off-white i hatten. Og så har den da sånne brunbeige hudlapper. Det er ikke alltid den har disse hudlappene her, altså. Men her da, den vokser opp av denne store knollen. Og det er et ganske greit kjennetegn på alle fluesopper, egentlig. Og man kan kjenne igjen alle fluesopper i Norge, kun på basis. Gul fluesopp er ikke noe matsopp, så det skal ikke være med hjemme og smakes på. Trodde jeg hadde gått meg på noe spennende her, ja. Men det er det ikke. Dette er hekseegg. Det har jeg snakket om tidligere, og også smakt på tidligere. De greiene her. Og dette er jo da disse
knollene eller eggene som da stanksoppen vokser opp av. Der nede kan dere se en voksen stanksopp. Det lukter ganske jævlig her. Takket være den saken der nede. Dette heksegget, det lukter jo ingenting. Det er jo først når stanksoppen blir voksen at den lukter vondt. Inni her så har du en kjerne. Jeg har spist den før, så til dere som har sett på kanalen en stund, så kan dere gå et par videoer tilbake. Der spiser jeg heksegg. Altså da den kjernen som er inni den her. Så på utsida så er det et skall, og så er det en sånn geléaktig greie, og så er det enda sånt grønt skall med sånne sporer og sånn, og inni der så er kjernen. Kanskje jeg skulle tatt med meg det her hjem og prøvesmakt på det, men da i tilberedt form. Fordi det smakte jo litt sånn rå erter. Når jeg bare smakte på det her rått. I tilberedt form så kanskje det smaker bedre. Det vet jeg faktisk ikke. Men jeg tror jeg står over faktisk. Fordi de her, de har gått hull på de. Og den slimgreia her, den, det er ikke noe jeg har lyst til å gå rundt med i sekken. Rett og slett. Så vi lar disse ligge. Det er massevis av glimmerblekksopp overalt i skogen altså. Alle disse blekksoppene her. Det er i hvert fall ikke noe jeg skal smake på. Den kan gi deg litt sånn antabus-effekt. I stedet for tæres. Og jeg liker jo å ta med en kast rødvin på kvelden, så da er jo dette her helt uaktuelt. Her har vi da en ny art som skal smakes på. Dette er en voksopp som er helt hvitt og ganske fjernstilte, nedløpende skiver. Hvis du ser helt ned i basis på den her, så er den litt sånn rosa flekka. Litt rosa helt ned i basis, som vi kan se på noen eksemplarer her. Dette er ganske typisk for kvittvoksopp. Her kan vi se det ganske greit. Rosa i basis. Det er vanlig for kvittvoksoppen. Jeg fant et par eksemplarer her. Voksne på plenen ved siden av stien. Og dette her er en spiselig art. Det er sagt å være en god matsopp. Men altså, vokssopper, det har en litt merkelig konsistens. Det er de vokssoppene vi har smakt på hittil. De har jo alle hatt det. Både frostvokssoppen, som hadde en kjempegod smak. Men en ikke fullt så god konsistens, ifølge meg. Og også duftvoksopp, den smakte ikke så veldig mye, og hadde også da den rare konsistensen. Nå skal vi prøve en til, det er da krittvoksopp. Så vi ser om det er noe test. Tenkte jeg skulle bare nevne en soppslekt jeg har snakket veldig lite om i år. Det er da disse her. Nå har den litt sånne skittenhvite skiver her. Går nesten litt i rosa. Ganske lys opp. Dette er en sopp i en litt større slekt som kalles for reddiksopper. Og reddiksopper, da har vi ganske mange arter i Norge, og dette er vel kanskje den absolutt vanskeligste soppslekten å lære seg, for det er veldig mange like arter her. Så skal du lære alle reddiksopper på rams, så har du en utfordring. Den her er egentlig ganske grei, fordi det er en stor og kraftig sopp, vokser ved bjørk, og den er liksom litt mer lett gjenkjennelig på grunn av størrelsen. Så det er flere lett synlige kjennetegn på den. Dette er da en bjørkereddiksopp, ja. Og på de fleste reddiksopper så er den litt sånn fnokkete. Eller smågrynete. Helt oppe på stilken før de treffer skivene. De soppene her, de har sånn skittenbrunt sporepulver. Det syns kanskje ikke så godt her, men hvis jeg holder den litt mot lyset, så kan du se at det går litt i sånn beigebrunt her. Ser vi på et litt eldre eksemplar. Så er den der brunrosa skiver nå. Det har blitt mye mer brunt der enn her. Og igjen, litt sånn grynete helt øverst på stilken. Reddiksopper. Ingen er spiselige. Alle er mistenkt smått giftige. Så dette er ikke noen matsopper. Og alle har jo da en sånn umiskjennelig, sånn bitter reddiklukt. Altså, det kalles reddiklukt, men her blir man liksom ikke helt klok da. Fordi du har den som heter reddikmusserong, som jeg snakket om flere ganger også. Den sies også å lukte reddik. Men reddiksopp og reddikmusserong lukter absolutt ikke likt. Så her må man legge litt godvilje til. Jeg synes det lukter litt sånn rå erter.
Ja, rå erter vil jeg klassifisere den lukten her som. Ikke noe med sopp, reddiksopper. Her en sopp jeg har hatt lyst til å smake på en stund. Og det gleder jeg meg litt til. Dette er rabarbrasopp. Og ja, det var bare litt synd at jeg fant det litt gamle og slitte eksemplaret her. Her kan vi se, den er litt sånn brunfiolett i skivene. Altså, det er et litt eldre eksemplar det her. Hatten er ganske sånn trådete, radiærstripet og grå. Sånn brungrå. Det er et fiolettskjær her også. Og stilken er sånn oransjefiolett. Her er det så mange farger at jeg klarer nesten ikke å beskrive det ordentlig. Se på alt det her. Det er gul, oransje, litt blåaktig, fiolett, brun, ja. Her går det ikke an å komme noe vettig svar. Ganske nedløpende skiver. Og en rabarbrasopp. Denne blir farget liksom sånn rødlilla når du steker den. Skal jeg vise dere etterpå når jeg steker den her. Det er ganske fancy. Jeg har sett det blitt gjort. Jeg har aldri smakt den soppen her før. Aner ikke hva jeg skal forvente egentlig. Dette blir spennende. Og finner jeg et litt yngre og flinere eksemplar av rabarbrasopp, så tar jeg heller med de. Det begynner å bli litt sent i sesongen for de her. Og da er det stort sett de eksemplarene her da man finner. Fun fact om rabarbrasopp. I Sverige så anser de ikke det her som noe matsopp. Så jeg på noen svenske Facebook-grupper forleden. Hvorfor? Aner ikke. Nå var det en som hadde funnet rabarbrasopp, og så fikk komme til svar at ja, det er rabarbrasopp, ikke mat. Men i Norge så er det her klassifisert som en matsopp, og mange sier at den er god også. Hvorfor? Aner ikke. Litt artig at jeg skulle gå med på den her. Dette er kranssløysopp. Den første smakstesten vi gjorde, store vinner, kranssløysopp. Disse her, sløysopper med disse kransene rundt stilken, sånn som det her, disse båndene. Som vi kan se her. Denne var kjempegod. Jeg er veldig fristet til å egentlig bare ta med deg her hjem og ha til middag i morgen, fordi denne her fikk en score. Var det 10 av 10 jeg ga den da, eller var det 9 av 10? Husker ikke helt, men den var i hvert fall kjempegod. Den har blitt matsopp fra i år, og den hadde en veldig, veldig god umami-smak. Sånn deilig soppsmak, og viktigst av alt, den hadde god tyggemotstand. Og absolutt ikke noe ubehagelig å spise. Dette er en sopp jeg kan anbefale på det sterkeste. Hvis du føler deg kvalifisert til å gå ut og plukke den da, selvfølgelig. Her har vi enda en musserong. Den er litt artig. Den er dekt av sånne fine, fine skjell. Og dermed er det da kalt, kreativt nok, en finskjellet musserong. Dette er enda en av disse brune musserongene som kan være liksom vanskelig å skille fra hverandre. Men her kan du da se de fine skjellene over hele hatten. Så har du en sånn off-white silk som blir lysere oppover. Og helt øverst på silken så er den som regel ganske hvit. Men ikke sant? Dette er jo kjennetegn som flere musseronger har i denne gruppen her. Ikke disse fine skjellene da. Men den er ganske sånn jevnt kakaobrun. Litt lysere utover mot kanten, og da denne stilken. Det ser litt ut som det er sånn fine skjell på stilken også. Så kan man bare skrape de her sånn på stilken. Dette er ikke noe matsopp. Dette er jo enda en av disse brune musserongene som ikke skal spises. Og det er ganske mange av de som jeg har vært inne på tidligere. Så denne lar vi ligge inn i skogen. Men flott sopp å se på, og et litt morsomt funn. Musseronger er jo alltid spennende å finne. Det var litt spesielt. Her har du en sånn rødrosa sopp. Den har liksom sånn rød områder her og der. Og litt rødning i stilken, på en ellers lysstilk. Og under der så har den nok vokssoppskiver, men det er litt for tidlig å se det, for det er veldig ung soppen da. Dette er en rødflekkvokssopp. Eventuelt mild rødflekkvokssopp, men igjen, dette er et ungt eksemplar, jeg går ikke an til å se det enda. Og det som er litt rart med den her, det er jo det at det vokste bare en her. Disse er jo som regel å finne i store hekseringer. Det er i hvert fall der jeg har finnet de her tidligere. Aldri en og en.
Så det var jo litt, litt spesielt. Kan godt hende at dette er førstemann opp da, og resten kommer siden. Hvem vet? Uansett, rødflekk vokser opp. Den er sagt å være veldig, veldig bitter. Men du har en som heter mild rødflekk vokser opp, som da er visstnok en veldig god matsopp. Jeg tar ikke med meg den knøttlille greia her hjem. Hadde jeg finnet flere, så skulle jeg prøvd det, men det gjorde jeg ikke. Så da lar vi det ligge igjen. Den her var et artig lite bekjentskap. Den har jeg brukt litt tid på å prøve å identifisere nå. Den er utrolig vakker sopp. Veldig mørk grå stilk. Fnokkete helt øverst på stilken, sånn hvite gryn omtrent. Grå skiver. Og den har en sånn sølvgrå hatt, stripet av hatt, med en pukkel. Den her, den kalles for en rotgrå hatt, har jeg kommet frem til. Lyophyllum rancidum. Og den har også en litt artig lukt. Den lukter maling. Altså sånn maling som du maler veggene dine med. Ganske likt det, faktisk. Og dette er en sopp jeg ikke kan så veldig mye om. Det er en av disse små soppene da, som vokser ned i skogbunnen, som man sjelden plukker opp. Men jeg så den artige hatten der, og tenkte jeg, wow, den må jeg sjekke ut. Så om dette er noe matsopp, det aner jeg jo ikke. Men dette er en sånn sopp som skal ut på Instagram. Jeg har aldri funnet den her før. Jeg har sikkert gått forbi den mange ganger uten å vite at den var der, men... Morsomt, nytt bekjentskap for meg. Rotgrå hatt. Skal jeg ta med et wildcard hjem som jeg har absolutt null forhåpninger til, så blir det da den her. Dette er såpemuserong. Dette er ikke matsopp. Men den er ikke giftig. Den er visstnok bare objektivt veldig vond på smak. Og hvorfor i all verden utsetter jeg meg for det her? Men vi skal prøve allikevel. Den soppen her, den lukter gammel oppvaskklutt. Og det er en muserong som vi kan se på skivene. Det er litt ødelagt til det her da. Og så rødner den kraftig. Her og der, litt småskjellet i hatten. Og er da en såpemuserong. Jeg har sett en eller annen Facebook-post om en eller annen soppkjenner som smakte på den her. Hva resultatet ble, og om man likte det, eller hva det smakte, det husker jeg faktisk ikke. Men... ja, dette er jo uansett sagt å være en av de uspiselige muserongene. Men vet du hva? Dette her kan jo bli moro. Vi prøver allikevel. Det er jo tross alt smakt på vorterøyksopp, så det er jo ingenting som kan bli verre enn det. Så vi prøver den her. Såpemuserong. Her nede har vi nok en elsk eller hatsopp. Altså da den der. Litt sånn gråaktig i hatten, sånn skittengrå, lyse skiver, litt nedløpende, litt traktform på soppen da. Og dette er da en pudertraktsopp. Og vel, den har en lukt som er veldig søtlig, nesten litt sånn overveldende søtlig. Mange liker den soppen her. Veldig mange liker den absolutt ikke. Når jeg har snakket om sånn elsk-hatsopper, sånn som blå ridderhatt og sånn, så har jeg nevnt den her i samme ordelag. Jeg har aldri smakt det før. Og nå er dagen kommet. Nå skal vi prøve oss på puddertraktsopp. Og det sies at den bør avkokes først. Hvis ikke, så er den veldig, veldig overveldende, den søtlige smaken, og det tror ikke jeg at det er noe jeg kommer til å like, så jeg skal avkoke den først. Det skal vi gjøre. Og så får vi smake den etter det. Den skal visstnok beholde litt av den der søtlige smaken etter avkoking også. Men mange sier at dette er en ganske bra matsopp, det. Altså, passer godt i asiatiske retter, har jeg lest. Det kan sikkert stemme, det. Men vi blir til å tilberede den her, sånn som vi tilbereder all sopp vi smaker på første gang. Altså, stekt i... altså avkokt først da med den her, og stekt i smør og med et lite dryss salt. Det får holde. Så prøver vi. Puddertraktsopp. Jeg grugleder meg. Da har vi dagens første rørsopp. Den der. Den ruter seg litt opp i hatten. Skittengult rørlag.
og mye sånn rødlilla på stilken, særlig helt ned i basis her. Dette er en ruterørsopp. Sagt at det skal være en bra matsopp det. Aldri smakt det selv. Det blir spennende å prøve. Hvorfor ikke? Vi må jo ha med en rørsopp. Da kan vi like så ta den her. Jeg finner jo ikke så veldig mye rørsopp nå lenger. De har gått litt ut av... Vi har jo med brunskrubb i dag også, ja. Det blir to rørsopper da. Kommer jeg på det også? Gealt, ruterørsopp. Så jeg er faktisk litt frem til. Tror den er litt bedre på smak enn brunskrubben. Men her skal jeg ikke forskuttere noen ting. Vi får se. Det er nok av disse skarpe gulkremlene overalt, altså. Den er jo overalt i skogen da. Massevis. Her er det to fine. Mange bortover her. Over hele fjøla. Kan se litt ut som løv bare, men... Det er jo i hvert fall gulkremler da. Må jeg zoome litt inn på de. Her er det trøya. Ganske mange. Jeg er litt happy egentlig for den her, fordi... Den fikk jo en ganske bra score den på smakstesten vår. Skarp gulkremle er jo ikke skarp når den er tilberedt. Det er jo bare tull det. Så at denne ikke var matsopp tidligere, det var litt merkelig egentlig. For så fort denne fikk seg et lite lett stek i panna, så var det da en god sopp. Den saken her, med de veldig fri rosa skivene. En skjermsopp, brun i hatten. Da denne formen. Litt sånn bred kuppel. Dette var jo testens store, store taper når vi gjorde den testen her første gangen. Vi smakte på matsopp da første gangen vi gjorde det. Den fikk da ganske dårlig score, og denne her kommer aldri til å ligge i en soppkurv av noe jeg skal plukke med meg hjem noen gang. Etter den skuffelsen den var. Jeg tror ikke jeg kommer til å gi den her noen ny sjanse med det første. En skjermsopp. Jeg tror madammen sa at den smakte gress. Og det er, ja. Ikke godt, med andre ord. Her har vi en ganske stor og flott fløyelrørsopp. Den er veldig sånn semska fløyelsaktig i hatten. Nesten sånn grønnbrun. Og da er litt mønster i stilken. Gule skiver. Nei, skiver sa jeg. Rør. Mørkegule rør. Og dette her er et perfekt eksemplar. Og fløyelrørsopp. Den har jeg smakt i en eller annen blanding en gang, tror jeg. Men jeg kan ikke huske hvordan akkurat den her smakte. Så den her skal med. Fordi dette er jo en sopp jeg finner ganske mye av, men... Når jeg finner steinsopp på samme tur, da, så har jeg liksom aldri tatt den med. Aldri gitt den sjansen. Men nå skal den faktisk få sine to minutter til å skinne på, altså. Den her blir med i smakstesten. Den så jo helt nydelig ut. Det er en av de flotteste fløyelsoppene jeg har funnet, tror jeg. Og du må jo nesten finne dem når de er så unge, sånn som det her. Da er de faste og fine og... Enda ikke blitt markspiste. Gleder meg til å prøve den. Nå får jeg begynne å komme meg hjemover. Fordi det har selvfølgelig begynt å regne litt, da. Det er jo ikke så gøy å gå og filme i regnvær. Så, vi tar oppsummeringen og matlagingen på kjøkkenet. Og så ses vi da på det og smakstestingen av alt det greiene jeg har tatt med hjem i dag. Det blir både spennende og skremmende. Her forveller vi da pulletraksoppen, og det lukter ganske vondt av den dampen som kommer opp av den. Det er sånn... Rar kjemisk såpelukt. Her kan vi se hvordan rabarbrasoppen blir sånn rødlilla. Og ametystsoppen som var lilla, den mister litt av fargen sin. Ja, da var vi her. Vi prøvesmakingen av dagens funn, og det er en sopp vi skal smake på først, og så gå bort med, fordi at hele spisestua vår lukter nå våt hund og svette. Og
Den skyldige er da såpemusserong. Enten det eller puddertraktsopp, det er noe her som stinker veldig i hvert fall. Mm. Så jeg tror vi smaker på såpemusserong først. Mm. Og vi bare gir vel løs. Jeg har faktisk sett Paul Carlsen. Paul Carlsen. Sopppersonen Paul Carlsen, som har vært med og skrevet boka sammen med Tommy Østhagen, spiser opp, sier at dette er en ganske god sopp faktisk. Lukter vondt, altså en blanding mellom svette og våt hund. Men, og oppvaskklut. Han sa den var god, så nå får vi prøve selv. Ok, 1, 2, 3. Den smakte mye bedre enn den lukta i hvert fall. Ja, den var jo god. Den var jo faktisk ganske god. Den var god. Det er bare det at... Er det den som lukter? Det er, det må jo være det. Ja, det er jo det. Det lukter, det er kanskje litt sånn som ost. Stinker, men smaker godt. Ja, ikke sant? Ja. Det var overraskende. Det er jo en musserong, så den har jo god tyggemotstand. Og... Ja, det er nesten som en kraftig ost. Ja. Veldig god satt på å spise, faktisk. Ja, den, musserong. Den var god. Den står jo da oppført på nærmelista, som ikke matsopp. Oh. Men der står det jo ganske mye ikke matsopp. Her er det bare noen som har lukta på den og tenkt at nei, dette er ikke menneskemat, så dette spiser vi ikke. Men jeg går ut med den, jeg. Jeg plukker den bort. Ja. Gjør sånn, og så... Sånn, okay. Da har vi gått bort med den. Hva skal vi gi den i score? Den hadde en overraskelseseffekt på meg, jeg må si. Men det var som å spise en, kanskje en veldig fin gammel ost. Jeg vil si 7 på den? Mm. Ja. Jeg sliter litt med å... Altså, tenk deg hvis vi hadde plukket et lass av den der, og stått og stekt opp masse på kjøkkenet. Kan du tenke deg hvor hele huset hadde jo lukket seg? Ja. Vi hadde jo ikke kunnet bo her etterpå. Det var jo en periode i fjor, da det var veldig, veldig mye steinsopp, så tørket vi mye steinsopp. Det stinka. Ja, det gjør jo det. Men det er jo verdt det. Nei, det er et godt poeng, faktisk. Jeg gir den der... Nei, den lukta er ganske avskrekkende. Så man spiser jo litt med hele opplevelsen, sansopplevelsen, så 6 skal man få. Ok. Ja. Ja. Nå kan du velge. Ok. Rabarberasopp vil jeg ta. Den artige saken som ble rødlilla i panna. Den ble, det ser noe ut som om det er blitt sånn, det er litt sånn rødbeter. Ja, spiser rødbeter her. Ja. I Sverige så går det her som ikke mansopp. Lukt. Lukt. Lukter med sånn bær. Det var jo ikke ille. Nei, ok. Vi prøver. Ja. Og den hadde syrlig smak. Den var sur. Den var veldig sur. Sur. Det er rabarbera. Det er rabarbera. Det er rabarbera sopp som smaker. Det er rabarbera. Det er ikke rabarbera. Den smakte litt syrlig, og litt sånn små. Det er jo litt sånn bærete. Ja, det er noe sånn sylta bær. Mm. Det er spennende. Det var jo ikke kjempevondt. Nei. Det var noe sånn typ sviskekompott-aktig. Ja. Det her hadde vært artig å ha... Og så litt sånn kremete ettersmak. Ja. Nei, det var ikke dum. Jeg liker jo ikke ting som er syrlig, da. Men, du liker ingenting, da. Jo, jeg gjør jo det. Ja, den der var litt artig. Den likte jeg veldig, veldig godt. Overraskende smak. Mm, jeg gir den også en 7. Konsistensen var litt ekkel. Men igjen, vi har jo stekt alt i smør med lite dryssesalt. Mm. Altså, den der syrlige, rare smaken her, jeg skjønner at dette er en god smak, men det er ikke noe for meg. Så 5 av meg. 7 fra meg. Den er spennende. Det var veldig overraskende smak på. Med litt stekt løk og sånt. Ja. Ok, og så kan vi ta soppen jeg har brukt de siste 2 årene på å snakke ned. Ja. Altså skrubb. Ja. Jeg har vel kalt det alt fra soppen svar på brokkoli og må mæle på med tonnevis av med saus for å få den til å smake noen ting.
Den er sagt og skal smake godt i blanding med andre sopper, og det er jo ikke akkurat noe. Da høres den ikke god ut. Vi har plukket skrubb før, og da kokte vi det. Ja. Og da smakte det ganske ordinært, men konsistensen var ikke så god. Men nå har vi sprøstekt den. Den har stekt lenge i panna. Ja, fordi det er brunskrubb, men altså, jeg så ikke så godt på hvor jeg plukket den, og så kom jeg på etter jeg var ferdig plukket at det er jo andre brune skrubber også. Du har jo hasselskrubb, du har brune osteskrubber. Og så når jeg skulle ta den frem etterpå og prøve å identifisere den til en av de, så var den blitt litt ødelagt i kurven og sånn, så jeg var ikke helt sikker. Så vi har varmebehandlet den godt, bare for å være på den sikre siden. Ok. Wow. Det var en ettersmak der, det er ikke litt så godt da. Nei. Den smaker fortsatt skrubb. Jeg vet ikke hvordan skrubb smaker, men... Det er ikke kjempegodt, det er det ikke. Litt sånn besk og bitter. Ja, nei, jeg har aldri vært noen fan av skrubb enten kokt eller stekt. Altså, det er som en steinsopp, bare ikke så god. altså, på langt nær. Det er konsistensen er som sånn stekt steinsopp, ja. Men, ja, men så hadde den en liksom besk ettersmak også. Ja. Jeg forstår hvorfor den kan være populær, ja. men det, når det er så mye annen god sopp, hvorfor plukke brunskrubb da? Så det er alt jeg har sagt. For meg helt ordinær, den får en femmer. Ja, den var ikke god. Nei, den får hakket dårligere enn rabarbrasoppen for meg. Nei, den får akkurat samme som rabarbrasoppen. Fem av meg også. Ja. Var ikke helt store. Yes, ok. Jeg vil ta krittvoksopp. Krittvoksopp, og disse voksoppene, de har jo en tendens til å bare forsvinne. Ja, den her forsvant ikke like mye, men den har blitt brun i panna. Ja. Dette er jo en helt hvit sopp. Jeg har lest på en del engelske nettsteder at dette er en delikatesse. En delikatesse? Ja, faktisk. Spennende. Du prøver. Okay. Det er litt større hvit. Den var god. Litt bitter ettersmak, men den var god. Kjente ikke noen bitter ettersmak. Ja. Den var kraftig på smak. Veldig kraftig for å være en sånn liten, delikat smak. Det er noe sånn... Packing a punch. Ja, det er en sånn veldig kraftig smak av en sånn hvit og liten sopp. Det er veldig rart, egentlig. Men den har noe sånn typ sånn mørkt ølpreg i smaken. Jeg synes den var litt sånn som såpemusserongen. At den der ga en litt sånn der ostete ettersmak. Som ikke er dumt i det hele tatt. En, når man spiser en kraftig bri, eller en chèvre, så er det, jo en god ost med en litt sånn ettersmak. Ja, ja. Jeg er ingen kokk, det er ikke han heller. Så vi sier yum-yum og sånne ting. Krittvoksopp var uansett veldig, veldig god. Den skal få 8 av meg. Ja, 8. Ja. Ja, den var god. Den beste. Den beste nå, i hvert fall. Synes du? Jeg synes den var veldig god. Ja. Og rabarbrasoppen. Ja, den var så annerledes. Men ok. Ja, krittvoksopp er en sånn klassisk, god, veldig mørk og kraftig soppsmak for 8. 8. Og soppemusserongen fikk 7 av meg, fordi at stanken trakk den ganske ned. Men hadde jeg kunnet gi halvpoeng her, så hadde jeg gitt den der 8,5. Ja. Den var veldig god. Det var fat igjen. Ja. Er det mye nå? Mm. Er det mye krittvoksopp nå? Kanskje, men jeg har ikke sett så spesielt dette. Jeg bare ramlet over et lite felt. Oh. Ok, skal vi bare få den som vi tror er ganske fæl ut av veien? Ja. Puddertraktsopp. Puddertraktsopp. Dette er sånn, enten så liker du det, eller så liker du det. Absolutt ikke. Det kan ikke være verre enn bortrøksoppen. Den lukter ikke så ille nå etter den er stekt, da. Nei. Men når den holdt på å forvelle den her, altså det lukta jo... Det var som å koke klut, hvis noen har kokt en klut før. Ja. Sånn sur klut. Det var det det lukta. Ja. Ok. Ok, jeg skal ikke tenke på det nå. Nei. Oi. Spennende.
Smakte mye i hvert fall. Det er en sånn blomstervannsmak der. Jeg klarer det ikke. Blomstervann er jo godt, men det her var helt sånn... Nei, å fytti. God tyggemotstand. Det smaker den kluten. Ok. Ja, den her smaker det den lukter. Kokt kjøkkenklut. Nei, takk. Det var grusomt. Han hadde god tyggemotstand, så han skal få et plusspoeng for det, da. Om ikke annet. Men bortsett fra det, så hadde han jo ingenting. Ja, det er jeg like i hvert fall. Det var sånn søtlig blomstervannsmak. Å, fytte katten. Nei. Kan vi prøve... Kan vi bare ta den der puddertaksoppen og legge den der? Bort. Ja, bort med det. Og fælt, altså. Nå vil jeg prøve den ametystsoppen, fordi jeg tror at det er en liten downer. Ja, altså vi smakte jo på laksesopp i siste video, og ametystsopp og laksesopp er jo ganske nært beslektet. Ja. Så regn med at denne smaker, hvis du skal gå ut fra laksesoppen da, så smaker ikke denne så veldig mye. Vi prøver. Og det er litt synd at den mistet den veldig fine fargen i panna, den ble jo bare svart. Nei, nå er det en sånn. Den forsvant helt. Ja. Ja. Ok. Nei. Det er som... Nei. Det er som vann i fast form. Åh, hva vet du? Er det mat, eller? Det er som å tygge på en plastikkpose. Altså, det smaker ingenting, og det bare forsvinner liksom ikke heller når du tygger. Det var jo ikke noe godt. Vet du hva? Jeg tok den som en tablett. Jeg svalgte den ned med vannet. Jeg klarte ikke det der. Det var som å tygge på plast. Ja, det smaker gammel plastpose. Og det er konsistensen, den gnikker mot tennene. Det var som å spise plastpose. Men den smakte, den var bitter. Ja, den var ikke noe god. Bittert vann. Bittert vann, æsj. Ikke noe godt, nei. Det er helt tatt. Ametystsopp. Oi, sorry. Nei, ametystsopp var 3. Nei, 2. Den har ingenting med seg. Ikke en... Nei, den får 1. 1, og så hva skal jeg gi den? Den smakte vondt. Ja, det er du sammen. Nei. Den smaker på leppene oppe. Men det var ikke sånn vond på smak som da puddertraktsopp var. Så det får jo nesten bare plusspoeng der, for at den ikke smakte noen ting. Så ja, 2,5-3 av meg. Ja. Ikke noe god. Jeg kommer aldri til å plukke ametystsopp igjen. Det lukter. Det lukter såpemusser om jeg føler. Ja, vi får gå og ta oss en dusj etterpå. Og lufte ut kjøkkenet. Ja, det må vi. Fløyelrørsopp tar vi nå. Har vi spist den der før? Det kan gå til at vi har hatt den, men jeg husker den jo ikke da. Nei. Den har naturligvis ikke gjort seg veldig merket. Ja, den lignet veldig mye på steinsopp. Ja. Prøv det. Fløyelrørsopp. Og den var jo kjempegod. Jeg kjenner den en gang. Ja. God konsistens, bra tyggemotstand for å være en rørsopp. Mild smak. Veldig mild. Veldig god umami-nøttesmak. Mm-hmm. Det er liksom typ steinsopp-ish. Ja. Det smaker som steinsopp. Den var ikke dum den der, altså. Litt mer smak, faktisk. En steinsopp. Den var ikke så... En annen tone. Steinsopp var mye mer sånn nøttete. Ja, det var litt sånn antydning til det her også, men... Ja. Ja. Spennende ettersmak også. Mm. Ja, den var god den, men... Ja. Ja. Fløyrørsopp, kjempegod. 7,5-8. Ja, enig. Den utmerket seg ikke sånn, det var ikke sånn wow. Nei, det er mye her som har fått bedre enn det. Ja. Jeg er enig med deg, 7,5. Ja. 7. Så fløyrørsopp, absolutt innenfor. Mm. Kommer jeg til å plukke flere av hvis jeg finner eksemplarer av. Ja, det må du gjøre. Man kan jo passe å ta ruterørsoppen, for det er jo en nær slektning. Så kan vi se om de smaker likt. Ok? Ok. Ruterøysopp.
hadde en ganske annen smak. Veldig besk. Oi, det var... Oi! Veldig besk. Ja. Det smaker dårlig chips. Du vet når du får en sånn salt-chips-bit, som er besk, som er dårlig. Den ble verre og verre. Eller sånn pomfri som er dårlig. Ja. Ja, det er den smaken. Den var ikke god. Konsistensen var heller... Det er som halvrotten potet. Halvrotten potet. Det er det jeg skal frem til. Det er chips og fries. Er jo ja, jeg skjønte hva du mente. Halvrotten potet. Åh, den der sliter jeg med. Kan godt hende at det var bare... Ja, altså. Det kan jo hende at jeg har plukket en dårlig sopp. Vites ikke, men den der ruterøysoppen, sånn som den vi plukket. Åh, fytti katta. Men den så jo fin ut, da. Den så jo helt fin ut. Jo da. Og jeg tok jo med krøllaget også på deg, grann meg. Ja, det gjør du. Nei. Ruterøysopp. For, nei, den der er den jeg har slitt mest med å få ned til nå. En. Ja, vi gir den en. Hvorfor skal vi gi den to? Den har ingenting å gå på. Enig? En? den hadde en overraskende vond smak. Ja. Ruterøys. Ja, nei. Og det sitter jeg nå. Ja. Nå har jeg drikket en halv liter vann for å skylle vekk den fanskapen her. Vi kan jo prøve, vi kan jo håpe at den siste, at den er en... Ja, jeg må bare ha 10 sekunder og skylle munnen ordentlig her før jeg smaker på vintersoppen. Jeg tror at neste gang så må vi ha noe mer enn bare vann. Vi må ha noe sånn palate rinser. Ja. Rinser. Cleanser. Cleanser. Ingefær. Ja. Ok, den siste soppen. Den blir ganske spennende, fordi det er vintersopp. Eller, det kan jo også ha vært blek vintersopp. Jeg fabla jo litt om den når jeg var i skogen og sånn, for den var jo veldig blek. Den var veldig fin, veldig vakker sopp. Den ligner litt på en sånn New York cheesecake. En New York cheesecake, faktisk. Ja. Spennende sammenligning. Lukter pannekake, men det er jo nok smøret jeg har brukt, da. Den lukter først litt pannekake. Ja. Men det er sånn hint av marsipan i lukta, hva? Lover godt. Lover veldig godt. Vi prøver. Vi prøver. Veldig seig konsistens. Ja, jeg har litt problemer med konsistensen. Men smaken er kjempegod, da. Den var veldig mild. Den er søt. Litt sødme. Den er mye sødme i denne. Oi, den var god. Og... Ha den der i en... Det er noe mandel-marsipan her. Ja, det er det faktisk. Dette er det som duftvoksoppen skulle ha smakt, det. Ja. Denne her kan jeg spise mye av. Denne her var god, men jeg har litt trøbbel med den litt seie, slimete konsistensen. Ja. Lukter pannekake. Ja, den lukter faktisk pannekake. Mm. Og smaker litt sånn sånn... Smaker litt pannekake. Den smaker litt sånn søt bakst. Vet du hva? Jeg er veldig glad i pannekakker. Jeg er glad i fylte pannekakker. Mm. Jeg skal fader meg ha fylte pannekakker i vintersopp. Ja. Ja. Den var kjempegod. Den var kjempegod. Den smaken der skal få 9 av meg. Vintersopp var kjempegodt. Den var overraskende godt. For jeg liker jo egentlig ikke ting som er søtt og har sånn rar sødme i seg, men den der, den hadde litt sånn søt bakst vinerbrød. Altså, det er noe sånt oppi det her. Pannekake. Ja, ok, greit, det er pannekake. Den var jo veldig god. Ok. Vi har jo snakket mye om... Det var overraskende. Ja. Den var veldig god. Ok. Ja. Da kan vi oppsummere her. Det gikk i en rasende fart i dag, synes jeg. Ja, det måtte... Det var mye som måtte på en måte bare skylles ned. Ja. Vintersopp? Jeg må si at det var vinneren. Synes du det, ja? Det, ja, altså... Ja, jeg er helt enig med deg. Fordi at den var det såpmusserongen. Hva med den? Som vi kastet. Ja. Fordi den stinka noe så hinsig. Ja, det lukta våt hund, og det lukter fortsatt våt hund i hele huset her. Ja, men den var god. Ja, den var... Men det er ingen av disse her. Og jeg synes alt det her var sånn. Og den der klittvoksoppen. Den var kjempegod. Mm. Klittvoksopp og vintersopp, det er de to som kommer seirende ut.
Ja. Synes jeg. Kan bare gå gjennom alle, da. Vintershop, kjempegod. Smak av pannekaker, søtbakst. Litt sånn mandelmarsipan også. Klar vinner. Ametystsopp, den er litt sånn som lakssoppen. Det var jo egentlig ingenting. Det var som å tygge på gipsvegg. Det var plastikkpose. Ja. Det er ikke det du sa. Jo da. Ruterøysopp, den var veldig skuffende. Og den smaken kommer jeg til å slite med et par timer i fremover. Rotten chips. Pudetraksopp. Vel, det er ikke noe for oss. Nei, det var det, ja. Ja, det er den som... Oppvaskkluten. Fløyelsopp var veldig, veldig god. Det er en sånn steinsopp light. Ja. Rabarbrasopp, den var veldig syrlig, og det var ikke noe for meg. Det var noe for meg. Jeg likte den. Den kom jeg til å bruke. Rabarbrasopp. Ganske artig med den fargeforandringen da. Det var gøy. Det var litt plutselig for deg. Den var så kjedelig brun, og så traff den panna, og så ble den rødbett farget. Ja. Skrubb. Jeg kommer ikke til å snakke så mye penere om skrubb fremover enn jeg allerede har gjort, men... Høyst ordinær sopp. Altså, det var helt medioker sopp. Ikke noe jeg kommer til å gå og jakte på. Nei. Soppmuserangen smakte veldig mye bedre enn den lukta. Som en ost. Ja. Som en gammel ost. Krittvoksopp, det var jo faktisk et lite wildcard som jeg egentlig skjønte hvorfor jeg tok meg, men... Den var overraskende god. Den var kjempegod. Kjempegod. Yes! Ja. Da har vi smakt oss gjennom enda et nytt parti med sopp. Nå er vi oppe i 30 arter på, ja. På 10 dager. Det er gøy. Det er veldig gøy. Dette ble nok kanskje sesongens siste smaksrunde. Ja, buhu. Det er litt slitsomt det her også. Og dessuten så er det ikke så mange nye spennende arter å finne opp i skogen lenger. Vi er jo midt i oktober snart, så sånn er det bare. Uansett, dette var det for denne videoen. Hjertelig velkommen tilbake til Sopprykket ved en senere anledning.